Jeg har jo jobbet på BFE-fakultetet siden 2006 som forsker, som amanuensis, har tatt doktorgrad og vært instituttleder på Fiskerihøgskolen de siste 4 årene. Og nå skal jeg altså bli dekan, og det gleder jeg meg masse til. Jeg synes det er utrolig spennende å jobbe sammen med så mange flinke folk. Vi har veldig mange som er veldig flinke på det de driver med, både vitenskapelig, men også med alle de tjenestene, hvordan vi får ting til å henge sammen på fakultetet. Og jeg synes det er veldig spennende å koble ambisjoner, motivasjon og mål, og sette sammen gode team som kan jobbe for å nå nettopp det. Som veldig fremadstormende. Jeg tror vi kommer til å gjøre det bra på veldig mange områder, som vi gjør allerede. Både innenfor forskning, der vi skal fortsatt ha et høyt nivå. Vi skal fortsette å gjøre store løft innenfor utdanning, ta det på alvor og ha god utdanningskvalitet. Vi skal fortsatt være en aktiv kunnskapsmidler for samfunnet, som kan bidra til både opplysning, til innovasjon, til utvikling. Det er ingen grense for hva BFE kan få til.